Hei! Da har vi kommet til oppgave 3.1, hvor vi har gitt en funksjon f av x, som er da lik x i tredje minus 1. Og så skal vi da regne ut her, i oppgave A1, 2, 3 og 4, noen funksjonsuttrykk. Det vi gjør da, er at vi setter inn 0 for x. Så det blir 0 i tredje minus 1, som er da lik minus 1. Deretter så setter vi inn for x minus 1, så da får vi minus 1 opphøyd i tredje minus 1. Men minus 1 opphøyd i tredje, det er minus 1 ganger med hverandre 3 ganger. Og det er det 3 minustegn, så det blir minus. Minus 1, som er da lik minus 2. Deretter skal vi sette en halv inn for x i x i tredje, så det blir en halv opphøyd i tredje, minus 1. Det er det samme som 1, 2 opphøyd i tredje, minus 1. Men 2 opphøyd i tredje, det er det samme som 2 ganger 2 ganger 2, så det er 8. Så 1 åttendel minus 1, men det er det samme som 8 åttendel. Kan vi så slå sammen, så får vi 8. 1 minus 8, det er 7. Til slutt så skal vi da sette inn kvadratrot for x. Så da har vi kvadratrot av 2 opphøyd i tredje minus 1. Men det husker vi er det samme som kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 2 minus 1, sant? Men kvadratrot av 2 ganger kvadratrot av 2, det er 2. Så da får vi 2 ganger kvadratrot av 2 minus 1. Det var oppgave A.